Hei, og velkommen til foredrag om Karl den 12. Mitt navn Juliane Husvik Sukkestad, og jeg jobber som formidler i museen i Akershus. I dag har jeg satt sammen et foredrag som handler om Karl den 12. Og hans Norges felttog i 1716, med fokus på det som skjedde i Aurskog-Høland. Først litt om det å jobbe med et slikt materiale. Det 300 år gammelt, og da det viktig å holde tunga rett i munnen. Ulike hendelser kan fort ha blandet seg sammen, og det uvisst hva som godt dokumentert og hva som kun sagt på folkemunnet. Alt av verdi, men man må trå varsomt. Plutselig så kan to brev bli til ett, og dermed har det fått et helt annet opphav enn det i utgangspunktet hadde. Man må lese mye før man avgjør hva man stoler på. Da jeg jobbet med dette materialet for første gang, så var jeg da involvert i en jubileumsmarkering av slaget ved Risebro i Høland. Dette ble feiret med oppvisning av slaget, med kor, tamburavdeling, teater og slagscener med hest. Samtidig skulle jeg lage en slags kalender for museet, med luker som skulle åpnes på dator ved viktige hendelser i dette første Norgesfelttoget. Jeg satt og studerte nok en tekst om den store nordiske krigen, da jeg måtte stoppe opp og se to ganger. Jeg hadde lenge tenkt at første vindu i denne krigstrypkalenderen skulle åpnes den 27. februar. Dette datoen jeg har satt som starten på det første Norgesfelttoget under den store nordiske krigen. For dette var dagen hvor Karl den 12. Forlot sitt hovedkvarter i Ystad. Men foran meg på skjermen stod det derimot 16. februar. Jeg kunne ikke skjønne at jeg hadde tatt så feil. Hele 11 dager. Jeg leste videre teksten og fant ut at samtlige datoer jeg hadde samlet inn var feil. Eller var det teksten som var riv ruskende gal? Alle kildene jeg hadde brukt var pålitelige, også denne siste. Så hvorfor dette? Heldigvis for meg så tok det ikke lang tid å finne ut hva som var på gang. Jeg søkte på datoen og fikk opp flere andre tekster. En liten forklaring nederst på en side reddet hele kalenderprosjektet. Det viste seg nemlig at Danmark-Norge hadde gått over til den gregorianske kalender, mens Sverige fortsatt brukte den julianske. Så mine 11 dager på etterskudd var rett og slett fordi Sveriges tidsregning var 11 dager på etterskudd. Mine svenske og norske kilder fulgte rett og slett ulike kalendere. I tillegg fant jeg ut at 1716 et skuddår, så her var det bare å holde hodet kaldt når man skulle telle dager og følge med på datoer. Når jeg først satte meg ned med disse ulike kalenderne, var det artig å studere nærmere på hvorfor Danmark-Norge hadde gått over og ikke Sverige. Det viste seg da at i 1700 så gikk Danmark-Norge og flere andre protestantiske land fra å bruke den julianske kalender til å bruke den gregorianske. De som la seg søndag 18. februar, 1700, våkna opp til mandag 1. mars. Sverige bestemte seg for en gradvis overgang. Fra og med år 1700 så skulle man sløyfe skuddårsdagen i 40 år fremover. På grunn av den store nordiske krigen så ble ikke disse planene fulgt, og Sverige endte opp med å gå tilbake til den julianske kalender i 1712. Den dagen de hadde tatt ifra 1700 skulle nå legges til. En ekstra dag ble lagt til i februar, og siden dette var et skuddår, så fikk februarmåneden av 1712 hele 30 dager. Og først i 1753 så gikk Sverige over til den gregorianske kalenderen. Men tilbake til Karl den 12. Han ble født i juni 1682 med døpenavnet Carolus. I 1697 døde hans far Karl den 11., og 15-årige Karl ble utropt som ny konge av Sverige. Karl den 12. Var altså bare 15 år da han ble Sverige, Goethes og Wenders konge, storfyrste av Finland, hertug av Skåne, Estland, Livland, Karelen, Bremen, Verden, Stettin og Pommern, hertug over Ingermanland og Vismar, falskreve over Rhin i Bayern, over Jülich, Kleve og Berg hertugdømme. Det at Karl den 12. Ble kronet allerede som 15-åring kan nok ha preget hans håndtering av ansvar. Han sier seg vært innesluttet, og at han delte lite av det han hadde på hjertet. Han handlet etter absolutte regler som han for enhver pris forsøkte å følge. I kombinasjon med hans strenge religiøse oppvekst, med en tydelig inndeling av godt og vondt, rett og galt, så ble han fremmed for kompromisser.
Han hadde forkjærlighet for store, radikale løsninger, og var tilbøyelig til å holde fast ved målet uansett hva som hendte. Han var en person som holdt sitt ord, og vi kan merke oss at i egne øyne var han konge oppnevnt av Gud. Og dette kan forklare den overdrevne og uredde oppførselen han viste. Karl den 12. Var ganske annerledes enn mange kongelige. Han var selv på slagmarken, og kastet også tidlig parikken, som jo da var på mote. Han lå gjerne side om side med sine soldater, på halmen der på gulvet. Han var på mange måter en av dem. Sverige startet ikke den store nordiske krig. Det var Danmark, Russland og Sachsen-Polen som hadde gått sammen for å vinne tilbake sine tidligere tapte landområder, som svenske konger hadde beslaglagt og okkupert tidligere. Ved angrepet på Sverige som kom i året 1700, så var Karl den 12. Bare 18 år gammel. Men landet var godt forberedt på angrep utenfra, hadde bygget opp en god og sterk hær med unge soldater som på kort varsel var klare til kamp. Utstyret var etter den tid i god stand og veldig moderne utformet, med blant annet bajonett. Våre lokale trakter i området her gjorde seg også klare til krig. Basmo festning ble i 1700 utbedret. Denne skansen ble anlagt i 1638. Den lå da ved datidens mest trafikerte vei mellom Kristiania og svenske grenser. Hovedverket lå i Rødnes, mens en del av utenverkene var plassert i Høland. Anlegget var også et vern mot svenske røvertokter. Festningens militære oppgave var å hindre svenske forbindelseslinjer, og ved en eventuell invasjon via Øyjernområdet, så skulle den falle fienden i flanken eller ryggen. Men dette viste seg å være en feilvurdering, for fienden passerte Basmo uhindret både i 1716 og 1718. Gjennom de første årene av krigen så var Karl stadig aktivitet i Nord- og Østeuropa. Mye av tiden gikk med til å skaffe mat til en hær på mange tusen mennesker og dyr. Logistikken var dårlig utbygget, og mange grusomme metoder ble benyttet for å skaffe mat. En del slag ble vunnet av Karl 12. Han fikk rykte på seg som krigerkong i Europa. Han kjempet jo side om side med sine soldater, noe som sikkert gjorde sitt til at soldatene så opp til ham. De vant stort sett, selv om de ofte opererte som mindretall i kampene. Karl 12. Hadde god tilgang på vervede soldater de første årene, og han var fast bestemt på hevnende angrepet mot Sverige. Og i krigens 9. år så klarte endelig Karl å få tsar Peter til et forhåpentlig avgjørende slag ved Poltava i Ukraina i 1709. Men etter uåret 1709 og en hungersnød i Sverige, så kom det en pest fra Russland til svenskene, og 1/3 av Sveriges befolkning bukka under. Så derfor ble det heller ikke sendt ned forsterkninger, og dermed endte slaget med totalt tap for Karl og hans hittils nærmest uslåelige og dyktige hær. Slaget satte på mange måter et punktum for Sveriges storhetstid i Europa. Karl 12. Flykta selv til Tyrkia, hvor han oppholdt seg i 5 år, og var etter ryktet en meget plagsom flyktning med mange krav. Ettersom krigen holdt på, ble de økonomiske forholdene i Sverige helt katastrofale. Hjem kom lemlestede soldater, og ellers var det hungersnød og pest. Her hjemme i Norge opplevde grensebygdene harde påbud som følge av den spente politiske situasjonen. Flere påbud gjaldt samkvem med svensker. Slottsloven utsatte forbud mot å brøyte veier fra gårder og skoger som lå mindre enn 20 kilometer fra grensa. Samtidig ble det forbudt å drive frem tømmer og annen trelast for å ikke lage farbare veier i skogen. Særlig grensehandelen ble rammet av forbudet, men mange bønder trosset trussel om straff og fortsatte å handle med svenskene. Forordningene mot svenskehandelen av 1710 var en direkte følge av melding om at pesten som lenge hadde herjet i Baltikum nå var kommet til Sverige. Men myndighetene greide likevel aldri helt å stanse grensetrafikken. Hjemme i Sverige ba Karl sin farmor, den dødssyke Hedvig Eleonora, til sin Gud om at Karl måtte bøye sitt hjerte så han ikke skulle fortsette å stå på krav om en rettferdig fred, men heller få til en fred. Men å snakke om slik til Karl var helt bortkastet. Han var på dette området ubøyelig og sta som alltid.
Karl kom hjem til Sverige i 1715, etter mange års fravær. Akkurat for sent til å ta farvel med sin farmor, som hadde stått ham nær siden hans mor døde. Karl den 12. Hjemkomst vakte stor glede blant folket i Sverige, som håpet på fred. Landet var da skakkjørt økonomisk. Men Karl den 12. Ønsket kun en ærefull fred, der Sveriges stilling som stormakt ble bevart. Mye land var tapt til tsar Peter, og også Danmark hadde forsynt seg av svensk land i Europa. I tillegg rustet Fredrik Wilhelm den 1. Av Preussen opp troppene sine for å angripe Sverige. Kongen hadde mye å forsvare, og dette måtte skje fort. Jeg er forsikret at utveger lærer finnes, at alt lærer kunne komme til forestånd igjen, skriver Karl 12. I et brev til sin søster Ulrika Eleonora i desember 1715. Han har akkurat ankommet Sverige og Ystad etter kamper ute i Europa. Han visste ennå ikke om tapet av Stralsund, men visste nok at dette ville skje innen kort tid. Karl 12. Var en forkjempe for den svenske stormakten, og ville ikke slutte fred selv om det begynte å se mørkt ut for Sverige. Russerne hadde lagt under seg de svenske besittelsene i Baltikum, og hadde mesteparten av Finland under militær kontroll. Og Danmark-Norge hadde lagt under seg de svenske besittelsene i Nord-Tyskland, og hadde nå vunnet i Stralsund. Allikevel var Karl 12. Motvillig mot å slutte fred. Han bestemte seg for å ta hevn på sin danske fetter, Fredrik den 4. Han skulle til å angripe Danmark, men på grunn av mildvær falt planen i vasken. Han ville i utgangspunktet gå over isen til Sjælland for å ødelegge øya med den brente jords taktikk. Men han ble forhindret av det som kalles miraklet i Øresund. Isen over sundet smelta nemlig i februar det året, og dermed så ble Norge det nye målet. Ved å ta hovedstaden Kristiania håpet han å presse Danmark-Norge ut av krigen. Den 27. februar 1716 forlot svenskekongen Karl 12. Sitt hovedkvarter i Ystad, uten å oppgi hva hans bestemmelsessted var. Karl 12. Var svært tilbakeholden med sin krigsstrategi. Det var knapt noen som visste hva kongen hadde tenkt før i siste øyeblikk. Og målet var denne gangen Norge. Et fotavtrykk vi kan se i dag er at svenskekongens opphold i Ystad har gitt navnet til en av gatene i byen, nemlig Karl 12. Gatan. Og det sies at han bodde i Birgitta-huset, i borgermesterens hus, under sin opphold i Ystad. Natt til søndag 1. mars, vel å merke etter en gregorianske kalender, ankommer en enslig reisende til gjestegiveri i gården i Karlstad. Dette var selveste Karl den 12. Han kom overraskende på, for de aller fleste trodde at han fortsatt oppholdt seg i Ystad. Hva i all verden gjorde han i Värmland? Han hadde visst allerede vært i Kristinehamns gjestgiver i går, hvor mor i huset hadde kjent igjen kongen. I beste mening hadde hun lagt en myk pute på setet hans i sleden. Kongen tok den, slengte den ut av sleden og befalte å få halm i stedet. På søndagen var kongen på gudstjeneste i Karlstads domkirke, og tok deretter imot tilbud om å få bo hos biskopen. Han sa ikke et ord om når han ville dra. Klokken 7 om kvelden sto så en slede klar ved bakporten. Kongen gikk ut og sa farvel. Karl den 12. Finner man så i Holmedal i Vestre Värmland. Her samler han 3000 mann og gjør seg nå klar for å angripe Norge. Denne troppeansamlingen, samt innsamlingen av forsyninger og krigsmateriell, skjedde i all hemmelighet. Kongens plan var enkel, men typisk for Karl den 12. I stedet for et tradisjonelt felttog ville kongen gjennomføre et stort strategisk raid med mindre styrker som skulle slå seg gjennom det norske forsvaret, befeste hovedstaden Kristiania og skape så stor uorden i det norske forsvaret at svenskene kunne samle de beseirede områdene i etterkant. Fra Värmland ville Karl 12. Personlig ledet fremstøt med 3000 mann over Høland til Fett for så å ta landeveien til Kristiania over Lørenskog. Fra grensen mot Dalsland, 25 kilometer øst for Halden, skulle generalløytnant Carl Gustav Mørner med sine 4000 mann rykke forbi Fredriksten festning og Fredrikstad, og så Moss.
Fra nord og fra sør skulle de to kolonnene angripe og ta Kristiania i en knipetangsmanøver. Men svenskenes bevegelser ble oppdaget av norske speidere, som rapporterte om krigekongens bevegelser. Knut Trosterud var bonde og ble stadig brukt som speider av kommandant Sarsborg på Basmo. På svenske grensa hadde Trosterud møtt en annen speider som meldte at Karl den 12. samme dag, 7. mars, hadde brutt opp fra Holmedal. Dermed rakk man å forberede seg og delvis forsterke styrkene ved festningene Fredrikshall, Basmo, Fredrikstad og Vinger. Den 8. mars 1716 stod Karl den 12. ved Østervallskog i Värmland på den islagte Settensjøen sammen med 3000 mann. Krigsplanen var laget for å ta fordel av vinterforholdene. Det var islagte sjøer, elver og vannveier, og landeveier som var faste og egnet for rask fremrykking. Men det betydde også at det ikke var mulig å ta med seg tungt materiell og utstyr for lengre tids opphold eller for beleiring. Det man hadde tatt med seg var utstyr som egentlig ikke dugde mot befestninger. I virkeligheten var altså de to svenske kolonnene svagt utstyrt. For å bøte på dette, så ville Karl den 12. sikre forsyningsveiene med en sikringsgruppe fra sør under general Christian Ludvig Ascheberg, og i tillegg få fram en transportflåte med beleiringstren inkludert kanon og artilleri. Men dette klart, så gikk han over den norske grensen den 8. mars. Som fotavtrykk i dag så kan man på Holmedal finne Karl den 12. stugan som tas vare på Holmedals hembygdsforening. Og her kan man dra på museumsbesøk i sommerhalvåret. Speideren Knut Trosterud rapporterte igjen til kommandanten på Basmo at den svenske arméen lå ved Kirkeby, så tykt som gress, sa han. Kirkeby ligger en halv mil fra norskegrensa mot Rømskog. Speideren visste ikke da hvor fienden hadde tenkt seg, og kommandanten ga han derfor straks ordre om å ri tilbake for å finne ut mer. Også flere andre speidere kunne berette om svenskenes fremmarsj. Det ble deretter lagt en forsvarsplan av general Hausmann, som ble overtatt og endret litt av den nest øverstkommanderende generalløytnant Lutzow, som disponerte små hærgrupper i strøkene langs grensa. En av disse kom under kommando av oberst Ulrich Christian Kruse, sjefen for 1. Sønnfjelske dragonregiment, som vokta strekningen Kongsvinger-Basmo med 70 km front i Høland-området. Kruses tropper bestod av 2. korpset i 3 dragonkompanier og 5 infanteriregimenter på 300 ryttere og 1030 infanterister. Troppene lå omkring Basmo skanse mot sør og Nes skanse mot nord. Kruses menn skulle sikre passene. Fordi de hadde et stort område å dekke, skjedde troppeforflytninger nesten konstant i flere uker, og senest den 7. mars var den siste omgrupperingen fullført. Denne dagen befant oberst Kruse seg på lensmannsgården Østby, som ligger 5 km sør for Løken kirke. Der lå han med det 5. romerikske dragonkompani. Der ventet de på at det østlandske dragonkompani under major Wittinghoff skulle ankomme fra Hemnes. Akerske infanterikompani ble omplassert til Rakstadgårdene nord for Løken kirke, mens oberstløytnant Bryggemann kom til Løken prestegård med 5. øvre romerikske infanterikompani, der troppene ble fordelt for innkvartering på Riser og Skattum gård. Kaptein Emhausen med Trøgstad infanterikompani fra Ydersbånd skulle sikre det viktige senteret av fronten, men i strid med gitt ordre satte han bare ut vaktposter. De øvrige styrkene lå for langt mot sør og nord til å kunne gripe inn dersom svenskene angrep her. Mens oberst Kruse oppholdt seg på Østby i Høland, fikk han en rapport fra Nils Hemnes, som meldte at datteren hans var kommet fra Rømskog og hadde sett fienden på den islagte Rømsjøen. Oberst Kruse fikk fortsatt stadig inn meldinger om observasjoner. Det dukket opp en beruset soldat, Julius, som fortalte at han hadde vært i Rømskog. Der hadde han truffet en kone som fortalte at hun hadde sett fiendtlige soldater på Rømsjøen, 2-3 mil fra Høland prestegård.
8. mars var en søndagsmorgen. Det ble holdt preken i kirka. Deretter ble det holdt middag på prestegården. Oberst Kruse, oberstløytnant Bryggemann, major Emhausen, kaptein Heinen og flere offiserer var til stede. Gården i området var spekka med soldater, og såkalte kunnskapsmenn flau beina ta seg mellom gården og sprette orda «Fienden er over oss i denne natt». I det Kruse forlot det gode selskap på prestegården skal han ha sagt «Farvel, misjøs. Nå gjør enhver hva en soldat plikter». Så tilbake til Karl den 12. Karl hadde kommet inn over Trosterud fra Østervalskog og tatt isen fatt ved Os. Vinteren var kald, og som tidligere nevnt så var elver og vann islagt. Det var passelig med snø, og det svenske infanteriet var utstyrt med truger og ski. Nå sto Karl den 12. utenfor Rømskog kirke, hvor han stilte opp sine styrker til bønn. Befolkningen i området var skrekkslagne, og kvinner og barn ble sendt ut i skogen med alt det de kunne bære av mat og klær. Husdyr og utstyr ble evakuert over isen på vannene mellom Rømskog og Rødnes. Mennene var stasjonert langs grensa eller ute i skogene. Bøndene måtte rett og slett gripe til våpen. Det fortelles at mens de var borte, så ble de frarøvet husdyr, fôr, korn, mat og tømmer. Ja, svenskene plyndret og ødela det som måtte være igjen. Det fortelles om et hus på Kørren som fikk stå, bare fordi eieren bønnfalt kongen om å ikke brenne det ned. Men han skal hogge av dørhengsla, slik at han kunne komme og gå som han ville. Karl den 12. Dro raskt gjennom bygda, men rasta et par steder. Det sies at låveveggene på Tårnby og Tukken fikk gjennomgå. Der ble stokkene i veggen hogget av slik at hestene under rasten kunne nappe høy rett ut av låven. Antageligvis slo kongen leir på husmannsplassen Kirkerud under bøen. Her sto det øst på jorden stor lind, som Karl den 12. Skar bark av. Han skal visst ha lært sine soldater å pusse våpnene med disse barkbita. Det fortelles også om det som i dag kalles julemyra på Tukken. Navnet skyldes at Karl den 12. På vei til Setskog kjørte av hjulet på vogna i bakken ved denne myra. Ja, det finnes mange andre folkelige navn på steder hvor Karl den 12. Passerte. Navnet Sølaterberget er visst også fra en hendelse da en vogn mistet et hjul og en av kongens nærmeste menn brakk beinet, og det ble spjelka med kongens sølvslire. Etter at svenskene hadde rykket over grensen, fikk Karl den 12. Høre at passene ved Kongtorp ikke var besatt. Dette ville han utnytte, og sammen med fire kompanier rykket han fram foran resten av hovedstyrken. De støtte på noen norske vaktposter, som fikk varslet oberst Kruse. Karl var på vei mot Løken. Rundt i området var de norske styrkene forlagt på gårder. Oberstløytnant Bryggemann var jo da på prestegården, og på gårdene Riser og Skattom som lå jo offiserer og soldater. Oberst Kruse selv lå med ca. 200 mann på gården Skedsmo. Og lengre unna lå ytterligere norske avdelinger. Det sies at ut på kvelden den 8. mars kom Karl den 12. Fram til gården Sannom, øst for Hølandselva. Han var utslitt, og folket hans forlangte brennevin. Mannen på gården, Sven Svensen, fant fram en 18-potters buttel som han bød kongen. Men han fikk befaling å drikke selv først, noe han gjorde. Så tok kongen en klunk og leverte butteren til neste mann med beskjed om at hver mann skulle ta en klunk, og den som ikke orka manøvrere butteren med ei hånd, skulle ikke ha noe. Kongen betalte. Og det sies også at kongens ridehoppe, den var blitt halt, så han satte den igjen på Sannom. Han satte også igjen en dragon som skulle passe på den til den var bra, og at han kunne da komme etter. Men både hoppa og dragonen ble igjen i Høland. Det ble visst avkommet hoppa på gården, og det sies at dragonen ble far til den kjente mestertyven Arve Brakar. Men Karl den 12. Altså, han kom overraskende på folkene på prestegården. Bryggemann, som lå der, kom seg unna i siste liten, over mot Risegård. Der fikk han samlet en del av folkene, og dro så videre mot Skattungårdene,
der flere av soldatene hans var forlagt. Svenskene hadde ikke oppdaget dette, men da Bryggemann fikk slått alarmsignal for å samle troppene, så oppdaget svenskene hva som var i ferd med å skje. De greide å omringe og ta til fange oberstløytnanten og hans 70 norske soldater. Svenskene var ikke klar over at det var flere norske avdelinger i området, og gikk da til ro for natten på Risegård. På prestegården la de igjen bare en liten vaktstyrke. Men nå hadde jo oberst Kruse blitt varslet, og han måtte nå velge om han skulle slå til mot svenskene med en gang med de soldatene han hadde, eller om han skulle samle en større styrke først før han slo til. Han valgte å satse på å overraske svenskene mens de sov, og angrep med den styrken han hadde. Morgenen den 9. mars angrep Kruse Løken prestegård. De svenske vaktene på prestegården skjøt varselskudd og løp mot Risegård. Kruse rykket nå frem mot Riser med 2 dragonkompanier og en liten infanteritropp. Imellom dem og svenskene lå Risebro. Kruse beordret sersjant Raneby med sine infanterister og grupperte ut til høyre for broa. De skjulte seg ved noen busker der. På den andre siden av bekken sto 60 svenske dragoner til hest. I bakken opp mot Riser sto en tropp til. Svenskene slo alarm og laget et voldsomt spektakel. De skal ha ropt «Hei i norske hunde!» Kruse skal ha svart dem «Vi er ingen hunde! Vi er rettskaffende soldater, det skal de vite! Vær ved godt mot, godt folk! Vi er med dere!» Så begynte svenskene å skyte. Og Kruse beordret infanterisersjanten Raneby om å åpne ild. De traff flere svensker som ble liggende på bakken. Da rettet svenskene ild mot de norske infanteristene. Og Kruse så da muligheten for å rykke over broen med sitt dragonkompani. «Tropp an!» skal Kruse ha skreket, og red over da den smale broen som sikkert ikke kunne ha plass til mer enn 2 hester i bredden. Han red over med sitt livkompani etter seg, og etter dem fulgte major Wittinghoff med sitt kompani. De som var til fots, altså infanteristene, rykket over bekken. Det var sikkert ikke særlig lurt, for isen var dårlig, og flere falt i bekken og ble våte. Med begge dragonkompaniene klare i stridsformasjon, beordret Kruse angrep på fienden. De jaget dem opp bakken mot Risegård, men fienden slo tilbake. Hele 3 ganger drev de dem tilbake. Prins Fredrik av Hessen ble farlig såret i låret og hoften av en kule fra Kruses pistol, og den polske generalen Stanislaus Poniatowski ble alvorlig såret i halsen og munnen av 2 kuler. På Skattum får Karl beskjed om Kruses angrep. Han samler i all hast noen folk, ca. 30 mann, og kaster seg også inn i striden. Wittinghoff er tøff og går med sitt kompani til angrep på svenskene og jager de svenske dragonene opp mot et gjerde i bånden av bakken opp mot Skattum. Både de svenske og norske dragonene forsøkte å komme gjennom en liten grind i gjerdet. Karl kastet seg inn i kampen med full kraft mot de norske dragonene. Nordmennene klarte nesten å fange kongen. Men takket være den snartenkte generaladjutant Oberst Rosén så klarte de å komme seg i sikkerhet. Den norske kaptein Hans Michelet havner i nærkamp med svenskene ved Skattumgrinda, sammen med sønnen kornett Christian Fredrik Michelet og noen dragoner. Hesten til Michelet ble skutt. Han ble omringet og påført mange hogg og stikk. Og selv om han var såret, så nekta han å overgi seg, og han kjempet videre med en utrolig kamp, vil jeg sies det. Men mot slutten ble han liggende på sine knær mot hesten. Han ble flere ganger oppfordret av de svenske offiserene om å overgi seg, men han nekta. Og hans sønn Christian kjempet ved sin fars side helt til faren ikke klarte å holde seg oppreist lenger. «Få Christian bort herifra», skal han ha ropt. Og dødelig såret overleverte han sitt våpen. Hans Michelet døde av skadene og av utmattelse. En tapper soldat og offiser hadde kjempet og gitt alt for sitt fedreland i en alder av 66 år. De norske dragonene holdt overtaket, helt til den svenske hovedstyrken på Skattum gikk til angrep på Kruses høyre flanke.
som han visste var svak. Nå var det stor fare for å bli avskåret. Om broa nå ble tatt av svenskene, kunne hele avdelingen bli tatt til fange. Han forsøkte å sikre seg broa før svenskene kunne sperre retretten. Kruse ga ordre om tilbaketrekking og foretok en sving med begge kompaniene for å nå broa først. Major Wittingshoffs kompani er nærmest broa og kommer dit først og havner i kamp med svenskene. Men da kompanisjefen styrtet av hesten, gikk tilbaketrekningen over til flukt. Han mister da kommandoen over kompaniet sitt. Det går i oppløsning. Stort bedre gikk det ikke med Kruses eget kompani. Han selv og et par offiserer holdt stand mot svenskene mens soldatene kom seg tilbake. Kruse havner nå også i nærkamp med Karl den 12. Som siste mann på vei mot broa ble Kruse truffet av 2 muskettkuler. Han ble truffet i høyre hånd og i den venstre siden. Han måtte få hjelp av en dragon for å komme over broa. Han var den første og den siste til å ri over broa. Til sist endte det med at nordmennene flykta i full fart tilbake mot prestegården. Her ble Kruse innhentet av svenskene etter en kort tid, men de fleste soldatene kom seg unna. Neste dag kom Karl den 12. Selv til prestegården for å se til oberst Kruse. Det fortelles at kongen spurte «Hur vågade ni med så få menn at sette deg opp imot overmakten?» «Det var jo nettopp ulykken at vi var så få», svarte Kruse. «Om min broder Fredrik har mange sådana karlar som du, da blir det ikke lett at mot honom føre krig», svarte kongen, og forærte Kruse en korde. Oberst Kruse er blitt berømt for sin heltemodige kamp. Karl 12. Skal ha uttalt at «Om du fallit, hadde du fortjent at legges i en gullkiste». Oberst Kruse ble sluppet fri og fikk vende hjem til Brottene gård på Kløfta i Ullensaker. Denne gården var standkvarter for 1. Søndenfjelske dragonregiment. I 1717 ble det tatt avhør av Kruse og flere andre offiserer etter kampene ved Risebro. Flere offiserer ble dømt for ikke å ha gjort en god nok innsats. Og Kruse selv ble dømt til å betale 100 riksdaler til kvesthuskassen. Men dette ble senere opphevet. Den 10. desember 1717 ble Kruse utnevnt til generalmajor. Oberst Kruse ble syk av sårene han fikk i slaget, og var krigsudyktig i mange år. I Ullensaker kirkebok står det at oberst Kruse den 23.4.1716 av prost Rosing for sin svakhets skyld ble betjent hjemme med sakramentet. På slagstedet ble det i 1916 reist en bauta til ære for oberst Kruse og hans menn. En annen som har beæret obersten er Henrik Wergeland. Han har skrevet et dikt om slaget ved Risebro. I anledningen 300-årsjubileet så fikk dette diktet en melodi, og den ble sånn her. Høland er en farlig skov, ei for bonde harv og plov, men for den harv som vil skjære fred med tangeled, er Høland rett en farlig skov, for harv som harve vil rige ned, for kongeplav som går på råd. Er Høland rett en farlig skov? Karl 12. Hadde nå vunnet en viktig seier, men et forrykende snøvær forhindret svenskene i å dra videre. Det er blitt fortalt av etterkommere av Søren og Kari Riser, som hadde huset fullt av svenske soldater, at mens Karl lå på nabogården Skattom, skulle han sammen med en del offisere ut på rekognisering. Kjæringa, mor Skattom altså, klemte på og lagde tommeklenning til matsekk på turen. Det lages slik. Ei brødskive legges på bordet, og med en kniv legger du en smørklatt midt på skiva. Kniven legges bort, og begge tommelfingrene vetes på tunga, og smøret klemmes og klines med fingra utover til begge sider og klemmes godt fast. Mens hun mor Skattom drev på, så kom det et par offiserer for å se på.
De skulle nok se etter om kjæringa la arsenikk i maten. En av dem sa at de ikke ville ha tommeklinning, så da måtte kjæringa ta kniven fatt. Så kom kongen selv og sa «Låt meg få tommeklinning, gumma», og det fikk han. Lenger ut på dagen så tok de fra matsekken. Og da var smør og brød hver for seg i ei mølje for offisera, mens kongens mat var i full orden, og smøret satt som om det skulle være spikret. Da lo kongen og gjorde narr av offisera. Etter flere dager med snøvær, så kom endelig svenskene seg videre. Den 12. mars reiste Karl den 12. med sine 650 dragoner, 2600 infanterister og 300 bønder med hester og sleder fra Høland til Svindal i Fett. På sin vei møtte han ikke en eneste dragon eller motstandsmann. Alle hadde rømt til skogs. Først da han kom til gården på Svindalstaje, møtte han den gamle Svindalsbonden som ville jage dem hjem. «Er gubben toki?» skal kongen ha sagt før han inntok gården og tok for seg. Soldatene var nok uvårende, for da svenskene dro fra Svindal, så sto den mellomste gården i brann. Det var voldsom vind, og vaktene hadde spredd seg i halmen. Svenskene kom seg videre over isen på Øyeren, og her slo de seg ned ved Stalsberg på Skedsmo. Det fulgte mange kvinner med hæren, blant annet koner og mødre som fulgte sine menn ut i striden. Fredagen etter slaget ved Risebro så kom det kjørende tre svenske kvinner til Skjeggenes. Ei var konen til en korporal, mens to andre var dragonkvinner. De fikk se likene av de falne inne i kirkesvala og gråt bittert. De for så videre, og morgenen etter var de i Svindal. Men der herska det en hatsk stemning i bygda nå. På kirkebakken var det nylig blitt lest opp et bud om at allmuen måtte se til svensker. Det endte med at de tre svenske kvinnene ble skutt på Svindalstranda, og likene deres ble lagt under isen. Karl den 12. sies å være den siste kongen som sto side ved side og kjempet sammen med sine soldater. Den svenske oberst Løven forteller i sine memoarer om en konge som er et forbilde for sine soldater. Man kan lita på honom som en klippa, og som det er tillåtet at kalla de største mennene konunger, så kan man si at denne kung er en hedersmann og en ven i prøvningens stund. Han løfter holds heligt som av en ekta kung, og hans trofasthet er okrenkbar. Om man bare hender modigt i kriget, støtter han enn hva som enn hender. Det er sant at som han selv tar strapatser og risker, sparer han inte oss og sliter offra ut oss. Men hans venika og takksamme sett gjør at vi uthærder alt med tålamod. Han kan konsten at gripe oss om hjertet på et sett som inte kan forklares.